første som bodde, de første som bygde hus. Og nå vet jeg jo det, at det ikke bare mine tippoldeforeldre. Det er tippoldeforeldrene til mange av dere som sitter her. Det er tippoldeforeldre til noen, og jeg vet da søren om det er til og med kanskje er noen som er så små at det er tre tipper. Derfor er vi her, for jeg hadde så lyst til å fortelle dere, ikke bare om slekta, men om de som var her for 200 år siden, nesten. I 1802 så ble det i Randesund, på en gård som heter Dolsvåg. Eller, jeg har skjønt at i Randesund så sier de ikke Dolsvåg, de sier Dølsvåg. På Dølsvåg i Randesund så ble det født en gutt i 1802 som fikk navnet Nikolai. Etter hvert, jeg skal fortelle at foreldrene hans var Hans Larsen, og mora het Signe Olsdatter Dølsvåg. Dølsvåg. Etter hvert så fikk han en søster som var 2-3 år yngre. Og så, når han var 6 år, så døde mora. Og etter hvert søstera, som da var bare 3 år gammel. Året etterpå så døde hans far også. Og faren og mora var bare i 30-årene når de døde, så de må opplagt ha blitt syke. Som altså førte til at de døde, og Nikolai var alene igjen, 7 år gammel. Så hadde han en onkel, som het Fredrik, som også bodde i Dølsvåg. Faren hans og Fredrik, de kjøpte faktisk den gården i sammen. Så det var jo de som måtte ta seg av lille Nikolai. Og så skal dere høre, så var det altså sånn at Fredrik var gift med en som het Anne, og hun kom ifra gården Mykland, som Henry og de kjørt forbi for ikke lenge siden, fordi de kom den veien. Altså hvis dere kjører videre opp mot Iveland, en cirka 3 kilometer, så er det ikke på Mykland. Anne, kjæringa til Fredrik, hun kom derifra. Og der på gården Mykland, så bodde bror Hosses, som het Ommund. Og han hadde bare en sønn. Det var flere barn som var døde når de var små. Så for han så passet det skrekkelig godt å få en ekstra gårdsgutt. Så da sendte de Nikolai opp der. Nikolai Hansen Dølsvåg vokser altså opp på Mykland. Hos Ommund Mykland. Og den plassen her, som ikke var en plass, men bare rett og slett det skauholdt, det hørte jo til gården Mykland. Og Nikolai fikk altså etter hvert lov å bygge hus her. Ikke de husene der, men de husene han bygde stod garantert på samme plass. Det skal jeg fortelle dere litt mer om. Men når Nikolai var på Mykland og farta rundt litt i verden, ikke så langt, for det å farte på den tiden, det betydde å gå på sine bein, så da begrenset det seg litt. Jeg har tenkt på det i de siste dagene, bare det at han tog den turen ifra Randesund og opp til Mykland. Og lang tid tror du ikke det tog. Han gikk på sine bein ifra Randesund til Mykland. Jeg vil jo tro at det var bare så vidt han råkte på en dag. Sånn var det jo. På den tiden så gikk færa veien, som de sa, opp på toppen av fjellene her. Det var jo ikke noe vei der dykken kom. Det var jo mye tosligere å ha veiene nede i dalsøkken opp igjennom. Det gikk en slags vei opp dalen der inne, altså herifra og til Mykland.
Men mesteparten av trafikken foregikk jo på øya der. Forbi Tellauane, som noen av dere vet hva er henne, og utover til Kuastøl og Kringsjå og videre til Gråvannet. Og hvis de skulle til byen, folk som bodde inne i landet, så var det jo mye den veien de brukte. Og der traska selvfølgelig Nikolai, om han var til byen noen tid, det vet ikke jeg, men i alle fall så kom han til Kuastøl. Og der fant han altså et kjæringemne. Inger, som da var født i Kuastøl, og var datter til Guri og Kjetil, som bodde i Kuastøl. Og Guri i Kuastøl, hun hadde slekta si fra Knudane, som er litt lenger vest. Vi snakker om altså herfra til Kuastøl. Veien ned dalen litt lenger ute her, så er det jo ikke mer enn et par kilometer, vil jeg tro. Og Knudane ligger vesten for der igjen. Nikolai og Inger treftes i Kuastøl. De gifta seg i 1827. Og samme år så fikk de den første sønnen. Og han kalte de selvfølgelig for Hans. Det var jo sånn det var. Altså, far til Nikolai het Hans, og da skulle den første sønnen de fikk heite Hans. Så han heter Hans. De fikk flere barn etter hvert, og de bodde i Kuastøl hos foreldrene til Inger. Det var mye vanlig på den tida. Du kan tenke deg et lite gårdsbruk. Der det gikk an å ha en kyr eller to, og noen få sauer, og kanskje noen geiter og noen høns. Det var liksom det de hadde her i verden. Og så fikk de en brud med bånd, og så var det spørsmål om 17 skulle de gjøre seg når de ville gifte seg. Mange av de ble jo buens hjemme lenge. Så lenge det var plass til slutt, så var det alldeles ikke plass, og noe måtte de finne på. Under Kuastøl så var det to husmannsplasser. En rett vestør, her ikke langt opp på heia, som de kalte for Torskjær. Der hadde selvfølgelig en gang i tida bodd en mann som het Tor. Der fikk de lov å bo. Så Nikolai og Inger slo seg ned i Torskjær. Og etter hvert så ble de 7, altså 5 barn. Eller 6, det er litt i tvil om, og hen de bodde etter hvert. I alle fall så havna de her. Bonden i Mykland, på Mykland, ga de lov til å bygge her. Det vil si at Nikolai rydda her. Det var jo ikke noe annet enn skog. Her hogg han tømmeret og fikk antagelig med seg kanskje noen myklandsfolk eller jepsefolk til å sette opp hus der. Og jeg vil tippe at det huset kanskje kunne være på størrelse med det som du kan se der uten påbyggene som jeg kom til etterpå. I alle fall var det ikke større. Hvis det var noen forskjell, så var det mindre. Og når de hadde kommet her til, på begynnelsen av 1840-tallet, så fikk de en datter til. Og hun kalte de for Gunnhild Johanne, det samme som søstera til Nikolai hadde hett, hun som døde når hun var 3. Så dykken som er den dønneste delen av slekta som er her nå, så vet dykken at Gunnhild Johanne er for dykken oldemor, eller tippoldemor, alt etter hvor gammel dykken er. Altså, hun er den eneste av bondene som er sikker på er født her, i det huset som stod der. Nikolai og Inger fikk til sammen 7 bond. Der er en som er litt i tvil om er født her eller oppe i Torskjær. Bygd hus, et uthus som stod omtrent der dykken sitter der borte. Det var det som var her. Det var ikke noe kjørevei, for de hadde jo ikke noe å kjøre med, så de hadde jo ikke noe behov for det. Men det var en sti som gikk inn her.
Og her kunne de altså etter hvert få dyrka opp såpass at de hadde ei kyr. Kanskje to, jeg vil tro det var bare så vidt. Her kunne de altså dyrke litt poteter. Jeg ser ikke bort ifra at de hadde noen knorter nedover her der de prøvde å så noe korn. Men det kunne ikke være rare greia. Og så hadde de noen få sauer, kanskje noen få geiter og noen høns. Det var jo sånn det var. Og her bodde de, og her vokste båndene opp. Våre forfedre. De skal jeg fortelle dere litt om, for det jeg har gjort nå, skal dere høre. Jeg har prøvd å lage en liste over alle etterkommerne jeg kan finne etter Nikolai og Ingjerd i Rona. Og jeg har funnet 430. Først de syv båndene. Jeg vil fortelle litt om hvordan det gikk med deg, det lille grann jeg vet. Og så vet du ikke etter hvert som jeg kommer litt lenger mer om slekta din sjel enn det jeg vet. For da begynner vi liksom å nærme oss besteforeldre og sånn. Men jeg, for meg er det liksom nærmest en stor opplevelse å være her, og stå her og fortelle dere dette. For jeg vet at mange av dere ikke vet det, dere har ikke visst det før. Jeg har jo ikke visst det sjel lenger engang. Og jeg skal si til dere at grunnen til at jeg begynte og fikk lyst til å finne ut av slekta mi, det var rett og slett min far. Det er hans skyld. Jeg spurte han en gang på, han var nemlig oppe i årene når jeg spurte han, så sa jeg til han, du, kan du fortelle meg hvor mange søsken var din far og deg? Og så tenkte han litt, og så svarte han, det vet jeg forlade meg. Da bestemte jeg meg for at jeg skal i alle fall finne ut mer slekta, mer om slekta enn du. Og jeg fant ut, han sa i tillegg til det, så sa han, jeg tror de var 4-5. Og etter hvert som jeg begynte å gå litt nærmere inn i dette her, så fant jeg ut at de var 9. Og jeg tykte det var så moro å finne de der folkene der, og liksom at jeg fortsatte jo å gå litt tilbake. Og da etter hvert så havna jeg her. Og det var liksom en litt snodig opplevelse å oppdage det. Jeg hadde vokst opp på heia der, på Tilløen. Rett oppå der. Og det var ingen annet at vi hadde noen slags forhold til Rona. For Rona var oss en familie som hette Svaland som bodde her. Og vi trodde jo ikke vi var noe i slekt med deg. Sånn er det jo. Det å tenke på livet til Nikolai og Ingjerd, det er for meg rett og slett noe jeg gleder meg over, at jeg vet. Og jeg tenker litt på hvordan jeg kan forestille meg hvordan de hadde det. Jeg skal bare si dere det, at hvis den skulle beskrive det med noen få ord, så er det første jeg kommer på fattigdom. Og det er ikke rart. Skrekkelig mange folk på den tida var jo fattige. For det jeg fortalte de hadde på gården her, eller husmannsplassen som det da var, det var jo så fattigslig som det kunne bli, og det var det eneste de hadde. Nikolai jobba på Mykland selvfølgelig, som betaling for at han fikk lov å bygge hus og bo her. Og jeg vet at han jobba for bøndene her på Jeppestø. Her er jo 5-6 gårder på Jeppestøl, som noe av det har ikke sett allerede, og der ligger den oppe på Mykland. Det var 4-5 gårdsbruk. Og det er klart at det, med å jobbe på gården med åndarbeid og forskjellig, og hogge ved i skogen og forskjellige ting, så fikk han noen slante av og til, når han hadde betalt gjelda si for å bo her. Men det var sønnelig selv. Ingjerd døde her i Rona i 1857.
Og da var Gunnhild Johanne ikke konfirmert en gang. Så hun var jo den yngste, og når mora døde, så var hun ikke mer enn 13-14 år. År etterpå døde Nikolai. En del år etterpå det igjen, så ble plassen her skilt ut som et eget gårdsbruk, og ble solgt. Men det gikk noe tid før det er mulig å se at det bodde folk etterpå det, så jeg tror rett og slett at bondene, noen av dem, de fortsatte å bo her noen år til, etterpå foreldrene var døde. Men så ble det som sagt solgt 5 år etterpå at Nikolai var død. Så ble det solgt. Og siden det så har det bodd mange forskjellige familier her. Men det er en spesiell historie knyttet til akkurat de som var her opprinnelig. For det er en av bondene som het Gunvald. Han kom tilbake her litt senere. Og bodde her noen år. Hans. Han er garantert født i Kuastøl. Han er konfirmert i Iveland kirke. Og da kan dere tenke dere. I alle fall de fleste av dere vet å Iveland kirke henne. Det er et stykke vei. Når de skulle på omgangsskole, for det var det på den tiden. Det var ikke faste skoleanlegg, det var omgangsskole. Så ble det jo bestemt på hvilke gårdsbruk de skulle gå til for å gå på skolen. Og her gikk de på Mykland. Det var omgangsskoleplass. Når Inger vokste opp på Kuastøl, så var det jo omgangsskoleplass. Så hun behøvde ikke å gå langt for å komme på skolen. Men de som var her, bondene til Nikolai og Inger, de måtte gå på skolen på Mykland. Og du kan tenke deg kanskje hvordan det ville ha vært å gå herfra til Mykland uten at det var noe annet enn en skarve sti å gå på. Etter hvert så kom det jo en slags kjerrevei opp dalen oppover, men det var senere. Så der måtte de ta til takke med en skarve sti, og de måtte gå til Mykland på omgangsskole. Og når de skulle konfirmeres, så måtte de helt til Iveland kirke. Det er en hel reise. Men så skal dere høre noe sørgelig. Hans drukna det året han ble konfirmert. Han drukna i Torredalselva, stedet der i Sorgebølene. Og dere vet jo at det er den nederste delen av Otra de kalte for Torredalsåna. Eller Torredalselva. Og ikke vet jeg hvordan akkurat det foregikk. Men jeg vet at på den tida som de, når de skulle til byen herifra, gikk på sine bein ned til Kvarstein og ned til Saga, så tok de båt derifra til byen. For da gikk det rutebåndet. Og jeg har altså lest noen historier om Vendøle, som skulle til byen, og så ble de fulle, og så ramlet de av den båten, og så kunne de ikke svømme. Jeg skal ikke påstå at Hans Nikolaisen hadde vært i byen og drukket seg full. Jeg bare sier at det skjedde en del ganger det, at folk drukna i Torredalselva av den grunnen. Om Hans Nikolaisen så vet jeg ikke mer enn at han, det året han ble konfirmert, drukna i Torredalselva.